Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag så er det en sånn vlogg-typ real-life-video igjen, og det jeg tenkte å snakke om i dag, det er at det er en stund siden jeg lagde en sånn video for det første, og jeg hadde lyst til å lage en sånn en typ vlogg igjen, og jeg har fått en god del nye abonnenter siden forrige gang jeg hadde en sånn straw poll-undersøkelse, altså en spørreundersøkelse på nett. Dere kan trykke på linken i beskrivelsen, og der har jeg et spørsmål til dere, hva dere vil se på kanalen. Fordi nå begynner det å bli en god del nye folk her som allerede er nevnt, og Minecraft begynner å bli litt ut. Så det jeg har lyst til er å begynne med en del nye ting på kanalen, og jeg har en del ideer, blant annet Far Cry 3, Battlefield 4 på PlayStation 4, som er baki der. Ja, det er Need for Speed. Ja, kanskje Need for Speed Rivals, jeg vet ikke. Og så vil jeg fortsette med Minecraft Survival Games en stund. For det er fortsatt en del som ser på det. Og QM spiller Minecraft kommer jeg til å holde på med litt utover. Og vlogger hver uke har jeg lyst til å prøve på. Sånn ukesvlogg som jeg hadde forrige uke, som het uke 37. Så jeg har litt lyst til å begynne med en del nye ting, så dere kan gå inn der og stemme. Og jeg vet egentlig ikke om jeg skulle si noe mer. Det er liksom uplanlagt, de vloggene her, så det blir liksom ikke så veldig, veldig, hva skal jeg si, formelt. Det blir ikke så planlagt og bra, men det er liksom det kanalen min skal være litt basert ut på da. Så beklager jeg også for at det ikke har kommet daglige opplåsninger denne uka her. Det har vært mye med skolen denne uka her. Så vi har hatt fotoinnlevering der vi skulle ta 5 bilder fra en location, altså et sted som læreren hadde bestemt. Og det var Vaterland i Fredrikstad, hvis noen vet hvor det er. Og så skulle vi ta 5 bilder fra egen location, altså eget sted. Og da valgte jeg å ta bilder rundt huset her, fordi jeg gikk rundt hele byen 2 dager og prøvde å finne noen kule motiver. Men nei da, jeg knipsa 700 bilder, men det ble jo ingenting jeg ble fornøyd med. Så jeg endte opp med rundt huset her, men ja, ja, nok med det. Jeg har vært opptatt med skolen, og det har ikke blitt så mye tid til YouTube, så jeg beklager det, men det er sånn videregående er når jeg er på skolen 8 timer hver dag, unntatt tirsdager og fredager, når jeg slutter 2, så blir det lite tid til YouTube, og når jeg først holder på da, så er det ganske slitsomt, så det er også en av grunnene til at jeg kommer Minecraft Survival Games de gangene jeg har laget videoer, fordi det er lett å spille inn, og du bør liksom ikke forberede deg så mye da, det er liksom bare å starte opptaket og la det gå, så let it go liksom. Og på lørdagene så har jeg pleid å ta opp en del QM spiller Minecraft, så det har liksom vært planlagt opplastninger utover uka og skole på hverdagene, så det har ikke vært noe tid til YouTube med andre ord. Så jeg har lyst til å endre de planene her og få ut flere videoer og noe annet. Så som sagt, dere kan gå nede i beskrivelsen der og stemme på akkurat det dere vil se. Så skal jeg få prøvd å laste opp noe. Og jeg har også lyst til å begynne med utfordringer. Sånn lørdagskos-style, bare ikke lørdagskos, for det er alt for wannabe. Men noen utfordringer eller noe, sånn, det hadde vært utrolig gøy. Det har jeg tenkt på en stund, så alt sammen kommer til å stå i den der strawpollen nede i beskrivelsen der. Så jeg tror egentlig ikke det var så mye mer å si. Velkommen til alle dere nye, det setter jeg utrolig stor pris på. Jeg har 2330 abonnenter akkurat nå. Noe som er helt utrolig, jeg får jo 5-10 hver dag. Det er jo crazy, selv om jeg ikke laster opp videoer. Så tusen hjertelig takk til dere, det er dere som gjør dagen min bedre. Og ja. Det var vel egentlig ikke så mye mer å si. Trykk liker hvis du likte videoen, og glem for all del å ikke stemme, det er hele meningen med denne videoen her egentlig. Så ja, lik, kommenter, abonner hvis du ikke har gjort det, så snakkes vi igjen i en annen video. Ha det bra og god helg!